Velkommen til Trønderfotball sine påskenøtter. Gjennom påska skal vi gi deg 10 episoder med påskenøtter. Og hvor mange spørsmål er det i hver episode, Kevin? Det er 3. Og de spørsmålene kommer til å lede til 3 tall som du legger sammen. Og da får du dagens tall som du sender inn på mail til Trønderfotball. Og er da med i trekningen av en flott Trønderfotballjakt hver dag. Og ikke minst hovedpremien. Og da får hovedvinneren en familiepakke ifra Bowling 1. Og alle draktene, Trønderfotballdraktene som er premia, de er levert av Makron. Og mailadressen du skal sende inn svaret ditt på, det er trønderfotball@gmail.com. Og da er det som en Kevin sier, 3 spørsmål i hver episode av våre påskenøtter. Det leder frem til 3 tall som du skal legge sammen, og da har du dagens svar. Svaret sender du til trønderfotball@gmail.com. Og da, Kevin, er det vel bare en ting som gjenstår, og det er å ønske alle sammen god påske og lykke til.